Vi ønsket å lage Bopilotkontoret for å være en koblingsarena, der innbyggere og utbyggere kan møte hverandre litt sånn tidlig i forløpet, før disse boligene er ferdig tegnet, sånn at fremtidige beboere kan være med og påvirke hvordan fellesarealen skal være, for eksempel, eller hva slags type fellesskap man ønsker seg, og også sånn at boligutviklere og utbyggere kan se at det er en stor interesse. Jeg vil si det var veldig imponerende også å gjøre de forskjellige resultatene. Og så bare det å treffe noen og si hei og sånn, skal vi ta en kopp te eller en kopp kaffe og ha litt sånn felles middager, og jeg har veldig sansen for det. Jeg har også bodd alene, og sånn, etter en stund merkte jeg at jeg savnet litt den der enkle sosiale kontakten, hvor du bare går ut døra på rommet ditt og møter den du bor sammen med, på en måte. Her bor folk som er millionærer, og her bor minstepensjonister, ikke et problem. Så da valgte vi å ta hele prosjektet tilbake på tegnebrettet og lage en delegård. Så ut mot Damsgårdsveien, så vil det jo da kunne være et areal for en nabolagskafé. Men altså, det er ikke en kollektiv. Og forskjellen på kollektiv og bofellesskap er jo at alle leilighetene er egentlig fullt ut komplette leiligheter. Og så eier vi da et halvt mål av alle sammen. Jeg tror jo at sosiale boformer i dagens marked er noe som vi trenger mer av. Vi ser også at mange er ensomme, sitter mye alene, men at man har den muligheten, det gjør at jeg tror at det er mange som kommer til å ha et bedre liv, rett og slett, med å få kunne bo sammen med andre, og at man kan på en måte bidra med sine egenskaper inn i fellesskapet. Jeg tror det som er viktig med å ha et sånt kontor som dette her, det er at folk kan samles. Og så er det noe med at det skaper et engasjement da, mellom kommunen og innbyggere, og også oss som utviklere. Vi synes jo det er veldig kjekt å kunne samle så mange mennesker her på kontoret vårt. Og som byarkitekt så ser vi at det offentlige må ta noen sterkere roller i det å kunne koble mennesker, utbyggere, innbyggere, for å drive innovasjon i boligsektoren. Bopilotkontoret, det kan vi gjennomføre, for vi har fått noen midler fra Klimasats, Miljødirektoratet, vi er veldig glad for. Og så skal vi ha flere bopilotkontor til neste år, 2024. Og da ønsker vi nye interesserte innbyggere velkommen til å komme og lære om prosjekter som er i emning i Bergen. Og vi ønsker også kontakt med boligutviklere og utbyggere som sitter med en idé i magen om å bygge noe mer sosialt. For på Bopilotkontoret ønsker vi at dere utbyggere og boligutviklere skal komme og presentere prosjektene deres. Så ta kontakt med oss, og kom og bli med på Bopilotkontoret.